Nei, men efter det fru Erlend Brundtland nå har sagt, så må jeg få gjøre oppmerksom på at det jeg siterte her, det var for en proposisjon lagt frem av regjeringen Erlend Brundtland. Og jeg har pekt på at dette med toprissystem, som hun nå beklager seg sterkt over, det ville blitt mer markert med større prisforskjeller efter den proposisjonen som jeg har med her, og som jeg har lest fra. Jeg sier bare om dette, at det systemet vi har lagt frem innebærer da et sterkt avdempet system, fordi vi vil at alle som går til lege skal få noen refusjon av Trygdekassen. Dere vil at de som gikk utenom det kommunale systemet ikke skulle få noe som helst. Ja, da ville det ikke blitt noen, Willoch. Jo, det står. Det ville ikke blitt noen, for alle ressursene ville gått til den kommunale helsetjenesten, og dette vet du godt. Ja, det nytter ikke å komme med den sitatteknikken din. Lovbehandlingen har vært gjennomført i Stortinget, innstillingen foreligger, og du vet veldig godt hva som var forskjellen på de borgerlige og Arbeiderpartiets synspunkter. Jeg syns du burde holde deg for god til å forsøke å bløffe på denne måten. Ja, fordi at folk kan jo ikke... Å lese fra din egen du vet godt hva som er forskjellen på vårt syn. Ja, en i gangen her, så er det noe kort på dette. Dette rører jo en veldig viktig og interessant prinsipiell spørsmål. Vi skal snakke om den loven du har hatt flertall for å gjennomføre. Gjøre, det er den virkningen som er interessant for folk. En i gangen har jeg sagt. Den rører med et veldig viktig og interessant prinsipiell spørsmål. For efter de nye lovene så vil det være noen som ikke får avtale med kommunen. Hva skal de gjøre? Arbeiderpartiet mener at de da ikke skal få 5 øre. Ja, dit hvor det er plass for dem. Hvis det ikke er ledige stillinger, så hva skal de da gjøre? Og Arbeiderpartiet sier da at da får de praktisere uten 5 øre fra trygden. Vi sier at dette systemet er for brutalt. Vi vil ha et mer mykere system som sier at de kan også få noen refusjon fra Trygdekassen. Så kan de få en rimelig fortjeneste slik at de fortsetter å praktisere. Er det det som står i innstillingen til det lovvedtak som har vært fra vår side? Eller er det ikke det du nå sa? Det vi har gått inn for er at 60% av den betalingen som de som har avtale får, det kan også andre få. Det er også den holdningen som Stortinget hadde, og så har dere gått utover hele prinsippet i behandlingen av denne avtalen. Det er derfor også borgerlige politikere reagerer rundt omkring i kommuner og fylker. Legeforeningen har presset Willoch og regjeringen til å følge det de har ønsket, og fått dermed et toprissystem. Det er det som har skjedd her. Kort svar på dette, Willoch, og så må vi over til visse prinsipielle spørsmål her. Ja, dette stemmer jo ikke, fordi poenget med dette er at hvis man skulle få leger uten avtale, være interessert til å fortsette å helbrede pasienter, hvis man skulle få leger, for eksempel ansatte i sykehus, til å være interessert i å arbeide også utenom arbeidstiden, så måtte de få noe bedre fortjeneste enn man her har tenkt at å gi dem, men de vil få lavere fortjeneste enn de som kommer i kommunehelsetjenesten. Den virker utmerket. De tjener godt mange av de legene vi lukker. Ja, nå nærmer vi oss et prinsipielt spørsmål. Det kan være.